Vanligvis skjuler kjendiser seg bak store solbriller. Men en skuespiller valgte et noe uvanlig hodeplagg under underholdningsmessen Comic-Con denne uken. Han var nesten umulig å kjenne igjen, men det var Jack Black som skjulte seg bak en meksikansk wrestlingmaske. Observante fans klarte likevel å kjenne igjen stjernen, som måtte stoppe og skrive autografer. I 2006 spilte Jack Black i filmen Nacho Libre, der han prydet ansiktet med en lignende maske. Man, you are the man of the people. I am a man of the people. You are the man of La Mancha, but you are the man of the people. Look at that. I love the beard.